La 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 la, man er ute og går her og sånt, og så er det masse gøy inn i sveng i kjøket, og så, så hva er det for fint? Vakko, vakko. Ja, fint, det er sånn bare. Ja, jeg får vel gøy å ta noe ting i skapet her, bare vent. Bah! What the f***? Amen, va kingi.